Velkommen til tomathovedstaden Finnøy. På disse øyene rundt her så er det litt nedtur nå, Frode. Ja. Det blir ikke tomatfestival. Nei, det blir ikke det. Og det er jo veldig dumt, men vi har jo masse tomater, så vi må ete tomater for det. Og nå har jeg lyst til å inspirere dere med å lage en skikkelig god tomatrett. Ja, for jeg fant en kokk, og da sier jeg seg selv han skal lage mat med tomater. Med tomater. Det ligger noen der. Ja, men vi må ha litt mer. Jeg synes det var litt lite tomater. Vi er jo liksom midt i tomatene her. Du må fikse noe mer tomater. Kan du fikse det? Jeg fikser garantert tomater. Bare vent nå. Nå kommer de. Okay. Mm. Går det fort? Der kom Lisa! Med tomater. Yes. Hvor er disse fra? Jo, de er fra øyene her i Stavanger. Mm. Her er det både... Ja, her har du Juanita, her har du vanlige, her har du perletomater. Nå lukter du. Oh, ja. Her har du plommetomater på og klase. Mm. Ja. Frode, hva... Lage med. Du, jeg skal lage en tomatgryte der vi skal bruke selvsagt mengder av forskjellige tomater fra disse flotte øyene rundt oss her. Og så skal jeg hoppe i litt sjalottløk, jeg skal ha litt eplesaft oppi, litt olivenolje, salt, pepper og en del krydder grønt. Ja. Da skal han få lage mat. Ja. Og så kan vi se på. Da kan jeg gå løs. Da starter vi. Lisa, hva arbeid er det med et sånt drivhus? Jo, hver vega så må vi både slynge alle plantene, vi må ta løv og vi må senke dem, og vi høster opp til 3 ganger i vega på hver plante. Da. Ja, mm-hmm. Og den norske sesongen er jo stort sett april til oktober. Nå er det august, er det nå tomatene best? Ja, tomatene er kjempegode nå, men jeg vil jo si at tomatene er like gode i april og oktober også. Så vi har veldig gode forhold her for å styre både smak og kvalitet hele tiden. Mm. Men Lisa, hvorfor skal folk ete norske tomater, enten de er små eller halvstore eller store eller klasitt, eller hva det er for noe? Jo, altså tomaten er jo, det er jo et produkt som vi er veldig stolt av, og som vi dyrker her i Norge, og det er, vi har naturgass, vi har vatten lett tilgjengelig. Og det har de kanskje ikke lenger sør i Europa, hvor vi også får tomater fra til det norske markedet. Så vi er veldig stolte av et produkt som vi kan tilby, som er rent og det er kvalitet på. Ja, og du sier du kom med alle tomatene her, og kokken har endelig gjort jobben sin. Så tenker jeg at du har lyst til å smake når han er ferdig. Ja, jeg har lyst til det. Glimrende. Så vi starter med da, tomatene som vi har delt opp i biter her, og her kan du bruke de tomatene du finner, de tomatene du har. Bruk gjerne tomater som begynner å bli litt sånn halvvassne. Ja, vassne, som ligger på disken der, eller ligger hjemme hos deg, som begynner å bli litt sånn skrumpne. Det går helt fint å bruke denne retten. Og de ligger på benken hjemme, ikke i kjøleskapet? Nei, må aldri ha tomaten i kjøleskapet. Aldri, altså. Dere merker hvordan kokken ble litt alvorlig når jeg sa det der, men du kan selv tenke deg for det. Når det er et varmt drivhus, så plutselig i kjøleskap på 4 grader. Hva er det gode? Jeg har med en god olivenolje som jeg har oppe i gryda. Extra virgin. Extra virgin, ja. Og så er det sjalottløk. Ja. Vi må ha med litt sjalottløk. Grunnen er jo at Arne Brimi har lært han opp til å lage mat, så da blir det sjalottløk. Jeg bruker sjalottløk og vil ha det oppi. Og sjalottløk er en sånn smaksforsterker. Gir god smak og sødme. Ok. Sjalottløk oppi der, putre litt i gryta. Litt sånn oppi gryta der, og så skal tomaten oppi. Og så roer den lyden seg litt ned nå, når du begynner å kjøle ned med varmen. Så har vi oppi litt eplesaft. Eplemost, altså? Ja, eplemost, friskpresset, slik som vi finner rundt omkring på øyene her. Der er flere gode produsenter. Litt grann oppi. Hva var det? En desiliter? Ja. Du vet hva, kokker som bare, hva var det? Var det en desiliter, eller var det ikke en desiliter? Også verdens viktigste krydder. Salt. Salt. Ja. Nå skal dette her få lov til å stå og koke. I cirka 5 minutter. Cirka eller 5 minutter? 5 minutter, sier vi da. Ok. På nå. Det var 5 minutter varmet opp av gass fra lyset. Ja, i hvert fall tomatene. Ja, det er varme. Her er det gjerne strøm. Men, samme selskap. Det som jeg har gjort nå, grunnen til at jeg har kokt dem, det er at de skal få lov til å sprikke i skalet. For det å ete varme tomater, folkens, spesielt dette her små, uten at de har sprukket i skalet, det er ganske farlig. Da sprekker du inn i kjeften for å se det rett ut. Ja, hvis du har fått dem så langt, men hvis du får dem ut på her også, og så hopper de til naboen, eller de, ja, det er ikke så veldig bra.
Så det må dere være forsiktige med, og i hvert fall også dere unger, at dere ikke brenner dere. Er det jo sånn at nå er det masse god smak her. Det lukter, vi står midt i et drivhus, vi koser oss gløgg i hel med disse flotte tomatene. Nå skal jeg roe ned varmen litt, nå skal vi strupe strømmen litt. Vi merker jo at folk er misunnelige når vi står i dette drivhuset, men dere gir dette hjemme hos dere. Ja. Eller ute. Ute. Dette er ute. På en god panne ute på gassgrillen, eller fyre opp et bål. Nei, det kan være et hus, ja. Det går an å gjøre. Og så ta gjerne med dere ungene til å sitte og være med og dele opp tomater, så de er med når du lager denne tomatretten. For det er lettere å få unger til å smake tomater hvis de har vært med. Du, kokken, nå har det putret mer enn 5 minutter. Ja, men nå har jeg roet ned varmen, så nå er det heller på dette ned. Så, okay, så nå vil jeg ha oppi litt pepper. Pepper? Mm. Og da kverner vi litt svart pepper oppi. Å, så du tar ikke bare sånn malt pepper og hiver oppi? Nei, altså det må vi ha på kvern, folkens. Nå provoserer jeg. Ha det på kvern. Litt godt med... Nei, for da får du den nye gode smaken av noe som er nykvernet. For dette, da får du knust korner der også. Da og får du ikke den... Du får en mye bedre smak. Ok, det var pepper. Ja. Og nå, nå ser det veldig godt ut oppi her. Og nå ser dere at tomatene har begynt å dette sammen og knuse seg, og det er veldig bra. For å bare si hvordan dere skal bruke denne her tomatretten her nå, så er det klart at det er ganske enkelt det som er oppi her. Det er få ingredienser. Men da, ja. Tomat. Olje. Olje. Sjalottløk. Og. Pepper. Og ikke minst. Salt. Og. Eplemost. Eplemost. Det merker jeg. Det gjør susen. Ja, det hjelper, for da får du også dette her til å begynne å veske seg. Og denne gode smaken som er her nå, den er veldig god som en egen rett. Jeg synes det er deilig å spise sånn som dette her. Gjerne la det kjøle seg litt ned, så det er sånn lunt, og så eter det som en sånn... ja, det blir som en tomatgryte med litt kryddergrønt på, og godt brødet. Eller kanskje noe spekemat, noe god fisk. Ja, fenalår kan du godt bruke. Så nå skal jeg legge det opp på en... tallerken her. På litt sånn stort fat, tenker jeg. Skal vel dandere, skal du ja, si det? Ja, dandere, det er det kokka gjerne, men de danderer. Det ser jo ganske godt ut. Og... Ser det godt ut? Ja, og tømmer du ikke av nå, da? Jeg tømmer ikke av, jeg har noe sitt tomater. Strolls. Det er ramsløkpuré, ja, som ramsløk du har lagt selv. Ja, den har jeg lagt selv. Ut og plukket på våren, kjørt den med olje og litt salt, og så tar jeg den på glas, og så har jeg da ute våren. Og dette er jo vikingene sin hvitløk. Så nå har vi litt av det på. Sånn. Og så er jeg så heldig at jeg har vært og fått plukket... Altså, jeg har en flott sånn basilikum her. Så jeg tenkte vi skulle ta det på i tillegg da i dag, siden det er så fine gjester. Ja. Du får komme med dommen om disse her tomatene, som vi har bare helt roligt i gryta. Varmebehandlet litt, tatt på litt løk. Litt salt, litt eplemost, og så har vi da hatt oppå litt ramsløkpesto på slutten, og litt basilikum. Det var nydelig, altså. Ja, mye god smak. Mye smak og mye både sødme og syrlighet, så var det nydelig. Det var bra. Men den kan vi kose oss med nå på sommeren, og sensommeren og vinteren, ja, med de norske tomatene. Mm. Veldig godt når du har serveret det sånn temperert. Ja, ikke for varmt og ikke for kaldt, så blir det en god smak på tomatene. Skal du også ha, eller? Har du godkjent det, eller? Han er flink. Han er det. Men for å si sånn, det skal jo litt til å ødelegge sånne råvarer. Ja, og det er viktig du sier at tomatene må få lov til å spille sin rolle her. Tomatene er så gode som de er her, så må vi la dem få lov til å bare safte seg, gi den gode umami-smaken som de har, og så må vi tilsette den minst mulig ekstra. Umami? Umami, ja. Den femte smaken som vi har i måten. Det er den femte smaken, og det åttende underverket. Det er de norske tomatene fra Ryfylke. Så ja, godt er det.